så skulle jo skutt, og så er det skåringen likevel. Det er til Londo. Det er til Londo. Det er 1-2 på Telenor Arena. Akkurat i det kvartfall mitt hodet var i kvartfall som de blir hjemmelaget totalt, så skyter de seg altså inn i kampen igjen. Du vil eller ikke ha assistent om det. Og der kommer skåringen. Nei, jo, det gjør den faktisk. Det er Daniel Ølund som avverker akkurat i første omgang. Sondo prøver å skyte, gjør det, og der er stanga. Det er en knaller fra Gil Sondo i stolpen, og Stabæk nå er veldig nærme å ta ledelsen her på Telenor Arena. Ta med seg Henning Høver. Kommer innlegg, og Sondo stiller den i mål. Der fikk du rett, Lars. Vanlig du spiss, en annen type. Stiger til hvert, så bare å styre. Lenge før kan vel tørre å si det nå. Vi nevnte det. Den kampen er ropt på en sånn type spiss, for de har kommet rundt på kanten. De har fått slått inn. De har ikke hatt noe sluttprodukt der inne før Rondo kom inn, og det han gjør der. Så er det straffe da? Ja, det er straffespark. Ramberg skal klarere, og så er det Ondo som får. Her er det offside, Ondo. Er du ikke det? Nei, sier assistentdommer. Bra på bakre stolpe, og det er skutt, og det er... Ole, ole. De Ondo, og skyter han der i stanga, og det er flott angrep, og det er igjen Ole, ole og Ondo som... Lang høyball inn mot Jørgen Hammer, legger ned til Ondo, Ondo skyter, og så får det kremerus! Det er herlig, det er Henning Hauger, slår opp til Jørgen Hammer som legger ned til Ondo, og får en skåring! 3-1 til Stabæk over Fredrikstad. Ja, vi skulle ikke tro at Hammer hadde vært gjort noe annet enn å spille møtende spiss. Skubbing i forkant. Klarer å holde ballen til Åse, som slår på Ondo. Men er Sigurdsson med? Han er i hvert fall med litt av støv, så Ondo skyter. Og Jarstein plukker.